Så er det siste etappe. Da er det start 6 høyre, 6 venstre, 5. Høyre, 6 venstre, 50. 4 venstre. 4 høyre, 80. 6 høyre, 80. Ja, så er det. 6 høyre, 80. Så er det 3 høyre. Krøn omgående, 3 venstre, 50. 4 venstre over krøn, 40. Krøn, 20. 4 venstre. 4 høyre, 30. 3 høyre, 40. 4 høyre, 4 venstre, 20. Så det 5 høyre, 80. 5 venstre, 40. Og 3 høyre, 80. 3 høyre, 80. Krøn, 4 venstre, 30. Og så er det varning. 2 venstre, 50. 3 venstre, 40. 4 høyre, ikke kutt. Line F200. Krøn 30. Krøn 5 høyre 50. Gjenta. Krøn 5 høyre 50. Krøn 3 venstre. 2 høyre pluss. 2 høyre pluss. 4 venstre lang. 4 venstre 30. 3 venstre 40. 4 høyre 5 venstre 100. Krøn 4 venstre. 5 høyre 30. Krøn 30. 4 høyre 150. Krøn 5 venstre 150. Krøn 30. 5 venstre. Krøn 3 høyre. Krøn 3 venstre. 2 høyre. 40. 4 høyre. 2 venstre. 50. 5 venstre. 2 venstre. 50. Og mål. Ja, på grunn av i mål. Da er vi i mål. Det er bra.